Ja, Sille Eiersen, den preger Haugesund på alle måter om dagen. Og vi skal avrunde i dag her ved vår Frelsers, hvor jeg sitter med en skikkelig veteran, nemlig Terje Eek, som har vært med fra børjan i Bytunet antikvariske ensemble. Det er jo det bandet, det orkesteret folk flest forbinder med Sille Eiersen. Ja, det var ikke mer enn en 2-3 orkester ved Lesen som startet den første festivalen, og det var jo Gunnar Jæger for all del som fikk det skikkelig i gang. Med, i 1987? I 1987, ja. Og det merkelige var jo at vi hadde vært på tur til New Orleans i 85, og det var jo det var svært. Ja. Og fikk lov å spille der borte. Vi spilte på Judas Dampbåten på Mississippi, og det var jo halleluja hele veien, altså. Ja. Men det jeg lurer på, Terje, i 1987 så var dere med under den første Sille Eiersen, men dere hadde holdt på lenge som orkester før det. Dere begynte allerede i 1972. Hvor gammel var du da? Nei, det var ikke gamle karen, jeg var 3-4 år til å begynne med det, tenker jeg. Så, nei, men jeg er født i 45, så de som har skoler og sånt, de kan regne ut det. Ja, da du var 12-13 år. Ja, jeg begynte tidlig. Hva var instrumentet ditt da? Det var tuba. Var det hele tiden det? Ja, jeg begynte med bariton i Anne Kjøren. Spilte der i mange år, men så var jeg inne i militæret, og der kom jeg, måtte jeg spille tuba for å komme inn, og så spilte jeg tuba da siden. Ja. Før vi snakker om de gode gamle dagene der, i går så skjedde noe helt spesielt under åpningen av Sille Eiersen på Indre Kai. På utendørsscenen der ble du og Trygve Flåtene kalt fram. Fortell hva som skjedde. Ja, Trygve ringte meg og sa at du har fått en forespørsel fra Andreas om å møte opp på scenen der, for det var et eller annet de skulle gi oss da. Tenkte for en kjekke plakat og sånt. Så det er greit nok, for det var noe jubileumsår og 35 år. Ja, jeg er nå hjemme, så jeg blir med. Så. Men det var noe husk, og vi har noe tidsstilt. Og det gikk fint, og så begynte vi, var jo nede på scenen, så begynte alle å prate om opphavet til Sille Eiersen. Og tenkte, oi, litt alvorlig dette, visst. Så fikk vi denne flotte bolle, jeg vet ikke hva jeg kaller den for noe, men det er noe fint glass. Og fikk den hedersprisen, så det satte vi jo voldsomt stor pris på, så det var kjekt. Ja, og velfortjent, ikke minst. Du tok med deg, eller jeg ba deg ta med dette gamle platecoveret her. Ja. Når vi ser her, hvor mange er det igjen av dere? Ja, der er meg, ja. Og så har du Trygve Strand, han er absolutt i livet, men han er på pleiehjem, sykehjem. På avansen, så Trygve Flåtene, han er med. Så Odd Midtsetter, han døde for en 20 år siden, og var med og startet dette, så med oss andre, og Geir Ballersheimia, og Svein Sandvold. Ja. Svein døde for et par år siden her, og ble begravet i kirke, eller hadde minnestånd her i vår Frelsekirke. I forbindelse med Sille Eiersen i... Ja, han fikk det til klaffa fint, ja. Så han åpnet Sille Eiersen da, dagen før. Ja, det var jo helt utrolig. Det var Svein det. Fortell den gangen, det var det første Sille Eiersen året, det tror jeg, du med tubaen der, og dere hadde spilt så lenge at det gikk jo på helseløs. Ja, vi måtte gi hjelp, for de var nede på kajen, de skulle ha musikk der, og masse folk. Hadde du tog i den tiden forresten? Nei, det var jo, måtte vi gå selv. Ja, da. Måtte vi lokke folk med oss for, i gaten og gå der, men nei, jeg fikk ikke svære boller, for jeg begynte å blø, vet du, og tubaen må vi gå sin gang. Fikk ikke svære boller da, med isbøtter oppi. For jeg prøver å dempe dette, så husker jeg at stulen kom med den isen. Og så tonkler vi siden av, hvem spiller sko med? Men dere var jo stjerner i byen, dere. Da. Fortell deg at dere kom inn på maktkjelleren der. Å ja. Det regnet, og lange køer var der, og tenkte at vi kommer ikke inn her. Vi kan ikke være så frekke at vi presser oss i hjørnet. Men der sto folk, og det bytte, det kom, slipp inn. Og vi hadde kone med oss, vet du. Og vi glede forbi en der, og plutselig hørte du bak, jeg begynte å bli kjøpt. Du, ikke mer i bytunnel, så jeg tok de jo i rev og lakker, og hei folk vekk, for jeg skulle snike seg. Prøvde å lure seg med et instrument, og nei, du er ikke med det, ut!
Du, er du fornærmet over at dere ikke er booket til årets festival? Nei. Vi ser jo det at musikken blir en helt annen. Det er ungdommen som skal ha råd med sånn som vi gjorde i vår tid. Og så det har blitt en naturlig glidning over til noe annet, så ikke alltid vi liker så godt. Men hva da? Vi går ikke ut likevel. Men minnene om da båtene dekket hele Smeasund, og det var svart av folk, det var godt å leve på? Ja, det var godt å leve på, det er helt sikkert godt. Så det, når det gikk Torsgård og nesten over Sunde, og det var virkelig livet altså, hele veien. Ja, det var start. Er vi salg gjennom denne platten, eller? Vi må ha vel kanskje noen få igjen. Men det er et spørsmål om noen har platespillere her. Det ja, det var det jo. Det var, det jo. Ja. Det var enormt hyggelig å snakke med deg igjen, Terje. Og det var fullt fortjent at dere fikk denne glassbollen. Takk for det. Ja. Takk for det. Og da runder vi av dagens sending. Foran denne kjerka, så Terje og deg har spilt i mange ganger, det stemmer det? Ja da. Ja. Kjerkekonsert er første gang vel i 80-tallet med Karme i kor. Samlet kor der borte, stappfulle kirke, en kirke til en annen tveit, altså, det er minst 1200 mann her, sa han. Det var lov til 10 000. I alle fall, vi takker for oss. Vi er tilbake igjen til samme tid i morgen.